Mine damer og herrer, live fra Riksscenen på Grünerløkka i Oslo for aller første gang, Ylvis herrekveldshost, Bård og Vegard, Ylvis Åker! Salam! Tusen takk, tusen takk. Hjertelig velkommen til denne piloten. Et knakende program på vei, er det ikke det? Jo, det er et knakende program. Vi lager altså en pilot, så derfor så ser ting sånn midt på treet ferdig ut. Vi har pulter her som er dekket i molten, vi har svarte vegger, og vi skyter fra hofta, og alt skal gå bra. Men først og fremst, velkommen til dere der hjemme. Eller det vil si, ikke der hjemme, men på kontoret til Stina og Lars, dere som skal se gjennom denne teipen her. Ja. Det blir helt fantastisk, og velkommen til publikum! Hei! Ha et fantastisk publikum! Ja, det er veldig mange ting vil forandre seg, men antageligvis vil publikum være ganske likt og representativt for hvordan det blir utover høsten. Ja, stort sett folk. Så derfor er vi litt interessert i å bli kjent med. Kanskje du tar deg en liten runde og snakker med folk? Jo, det kan jeg gjerne. Hvis dere tør det. Ja. Hvem som er her? Hei, hei! Her borte, der. Hei! Hva heter du? Tove. Tove, hei. Velkommen, Tove. Skal vi gi en applaus til Tove her? Er du klar til å kose deg på pilot? Ja, kjempe. Jeg synes det er veldig gøy. Ja, synes du det? Så flott da. Det er gøy før du begynner. Ja, så bra. Var Kalle flink med oppvarming? Ja, men han var ikke nok rotete på håret for meg i dag, da. Nei, nettopp, sant? Det er noe med det. Det er noe med det. Spør om det er lov, eller er det lov å spørre hvor gammel hun er? Det er greit å vite sånn demografi. Ja, det er det. Er det lov å spørre? Først skal jeg spørre fra min bror. Ja. Er det lov å spørre hvor gammel du er? Ja da, jeg er... Ok, hvor gammel er du? 67. 67, ja. Så flott! Smashing! Yes. Og du har klart å komme deg helt inn hit til Grünerløkka. Nå prøver du med å ha med et barnebarn og en venninne. Ja, ok. Så det er hun som har hjulpet deg da. Så jeg bare setter den inn i huet da. Ok, så bra da. Så lite tips. Du har en mic her også. Ja, jeg vet det. Dette er sånne ting som vi skal finne ut på denne piloten her. Ikke driv på å gjøre sånn når du snakker. Vi hører deg uansett, så den kan de få ha. Okay. Men spør hun ved siden av da. Hvor gammel er hun? Hvor gammel er du? 13. 13, ja. Gleder du deg? Ja. Eller har du bare blitt godt med? Du fortsetter med micen. Ja, jeg gjør det. Ja, men så er det kult. Men det er fint. Da vet vi at vi har en dialog. Jeg kan si ting, du responderer. Ja. Alt, det funker i hvert fall. Vi tar det på skjermen. Vi tar det på skjermen. Veldig bra. Ja, men da er publikum på plass. Dette talkshowet skal jo ikke bare være drevet av oss, en mikrofon som går frem og tilbake, og publikum. Men også masse deilige gjester. I dag så kommer Kåre Magnus Berg! Hei! Og vi får også besøk av politisk redaktør i Dagbladet, Marie Simonsen! Oi! Og i tillegg til det så kommer det til å være et helt fantastisk band her som ikke er her nå. Gi dem en applaus likevel! Wow! Hey! Fantastisk. De kommer til å slutte på en litt mer delikat måte, tror jeg. Det kan gå til henne. Perko, perko, bam! Eller kanskje det er The New Loud. Ja, talkshow. Talkshow. Fortell, er dette noe vi har drømt om hele livet? Ja, altså jeg vet ikke hva du har drømt om. Nei. For vi drømmer jo ikke de samme tingene. Nei, vi kan... I motsetning til det folk ville tro. Vi kan avkrefte at vi har samme drømmer. Ja, det kan vi herved avkrefte. Men det er jo veldig gøy da. Ja, visst er det det, altså. Det er helt fantastisk. Her er det pult, her er det liksom skrivesaker. Vi kan sitte litt sånn... Og din aller beste venn. Ja. Er med oss. Så det er ikke noe problem. Nei, vi skal klare dette her sammen. Det som er at dette er jo, vi har jo sagt allerede mange ganger at det er en pilot, men ting kommer til å se litt annerledes ut. Kan ikke du ta en liten sånn guidetur på hvordan ting kommer til? Jo, det kan jeg godt gjøre. Skal jeg vise liksom studio, eller geografien, som vi bruker å si da. Ja. Geografien her inne, for det er jo en geografi. Jeg kan begynne her borte med bandet. Her kommer det altså til å sitte et band. 7 stykker. Ja, oi. 7 stykker. Topp! Piano, bass og horn. Profesjonelle musikere. Profesjonelle musikere som har gjort det mange ganger før, og kan greiene sine. Hvilken type musikk tror du vi kommer til? Da er det... Så mye sånn. Og litt sånn, ned på litt sånn tjokk. Ja, boom, tjokk. Så folk liksom blir bare helt sånn... Oh my god!
Sånn. Bare med tanken. Ja, og okay. Vi bare kommer inn og soler oss i glansen. Og så er det gjerne en skikkelig sånn erfaren trommis som sitter her, sant? Som liksom, vi har et sånn ekstra godt forhold til. Kanskje vi har vært på guttetur litt og varmet opp først, og så sier du, så leverer du en eller annen sånn vits fra bordet der. En joke? Ja. Ja, vi har jo nesten like stort orkester som Senkveld. Ha! Du kan det bish! Ja. Så kan han så der. Dynamisk, spennende. Videre, så, ja. Videre. Videre, så er det... Sofa? Ja, dette er sofaen til gjestene. Her skal de sitte og snakke med oss. Ser veldig ubehagelig ut. Ja, det er ikke denne sofaen vi skal ha. Takk okay. Og lov! Så skal de sitte sånn og si, ja, nei, for du skjønner at min mor... Og så videre. Her sitter vi. Der sitter publikum. Kamera der, der og der rundt omkring. Og så har vi da dette området her som vi kaller for et slags lekeområde, da, eller et spillområde. Ja. Spillområde kaller vi det. Trond Viggo ville kalt det lekeområde. Ja. Han er så opptatt av at han ikke er doktor og bare leker. Viktig med lek. Hæ? Nå ser jo jeg noe som publikum ikke ser, bare for å skyte inn. På siden der, min dame her, hvor... kanskje du kommer ut her. Ta godt imot Karl-Fredrik Helleland Larsen! Kalle Hellevang Larsen, han er et medlem av en revygruppe som kaller seg for Raske Menn. Ja, de er på full fart vei oppover, men, men hos oss så jobber du som innroper. Det kan jeg bekrefte at jeg gjør. Fortell litt om stillingen innroper. Nei, altså en innroper, det er jo veldig selvforklarende egentlig. Jeg skal da rope inn først og fremst våre kjære programledere. Strengt tatt. Du roper vel alt som sier? Liksom, ja, jeg roper dere inn på en veldig fin måte, en presentabel og fin måte. Sånn at, ja. Forhåpentligvis kanskje de hjemme får litt frysninger på ryggen. Og, ja. Det er litt sånn heltete. Det er litt sånn, ta godt imot! Oh. Ja, det er en veldig fin måte. Har du studert noe? Ja, altså, når vi begynte med dette, så visste jeg ikke hva det var for noe. Nei, for du har ikke gjort det før. Aldri gjort det før. Det er noe som har med roping å gjøre generelt, egentlig. Så jeg har studert dette innropingsfenomenet nå i noen måneder. Oppdaget i USA er det veldig, veldig, veldig utbredt. I showbiz, liksom? Ja, generelt. Generelt i USA? Hvem er det å gi et eksempel på det? Have your passports and boarding card ready. For det første, så, ja, det er jo ikke... Men det hører, det er veldig fint. Men var det roping? Roper du sånn? Nei, ja, men det er når de har mikrofonen, og har mikrofonen hvis det er uten, så... Have your passports and boarding card ready! Men det er ikke en ropesituasjon. Nei, jeg skjønner. Det er mer en sånn boarding-situasjon. Look where you're driving, you fucking moron! Det er en ropesituasjon. It's a one-way street! Road. Ja. Okay. Road! Men, awesome! Men, ja, nei, og så gjør det videre. Fikk du tid til å gå inn om noen TV-studio også, eller? Fikk du tid til å gå inn om noen TV-studio også, eller var det mest sånn on the street? Jeg så veldig mye på TV, men det var... Jo, nei, altså, de har... I USA er de veldig... Jo, jeg var litt innom, fikk være litt og se litt rundt om hele verden, faktisk. I USA så er de veldig... De er liksom ladies and... De drar veldig på vokalet. Ok. Og ikke så mye på... Konsonantene som kanskje gjør andre... De har sluttet med det. De har sluttet med det. De har funnet ut at vokalen er tingen å dra på. Men er det noen som drar på noe annet? Allerede er litt... Yes. Allerede er en spøkefull tone her. Men du, er det noen som drar på konsonantene? Ja, Uruguay er det jo. Ja, der er de eksperter på. Da er det sånn, senora, senorita. El... Completo talkshow! Men du, kommer du til å rope inn flere ganger i løpet av den sendingen? Ja, jeg kommer til å eksperimentere litt. Kan du bruke den konsonantgrenen neste gang, den har jeg veldig lyst til å gjøre? Kjempeflott. Veldig bra. Vi kjenner jo Kalle fra gammelt da. Vi er jo old buddies, som vi sier i USA. Og vi lekte jo mye sånn kødd når vi var små, og sånn barneleker. Og det tenkte vi at vi kunne... Ta med inn i talkshowet vårt, da. Ja, fordi vi tenkte at man kan jo gjerne ta med disse barnelekene inn i voksenlivet, bare man gjør en liten twist på det, det hele. Nettopp. Og så derfor så har vi laget en liten filmklipp der vi var ute på gaten og lekte det som vi kaller for Ring på Spring i Bergen. Her heter det visst Ring på Stikka. Eller Ballmannsmanøveren, som mange kaller den. Katta i kulsekken. Ja, mange navn, men... Koksboksen! Koksboksen! Her kommer Koksboksen med noen små forandringer. Kjør film! I gamle dager så lekte man en lek som heter Ring på Spring. Eller Ring på Stikka. Ring på Stikka. Og
Da var det sånn at du skulle ringe på og løpe så fort du kunne. Og tenk, hvis vi gjør det som voksne, så blir det for lett. Det blir for enkelt. Vi løper for fort. Så derfor så har vi tenkt å piffe det opp litt igjen. Vi innfører en ekstra regel som gjør det vanskeligere for oss. Nemlig at det kun er lov å ta tre steg før man gjemmer seg. Oi! Ok. Okay. Nei! Hvem var det? Det var meg. Jeg bare prøvde å gjemme meg. Det var ikke noe mer? Nei. Henger du der? En, to, nei, hatten. Jeg dritter her. Vi skal få inn første gjest her i kveld, kjent fra Idol og Barne-TV. Ta godt imot vår gode venn, Kåre Magnus Berg! Jeg var sikker på at du skulle komme fra den siden. Ja, jeg så. Nei, fra den siden. Fra den siden. Jeg blander det på siden. Du blander det nå også. Velkommen. Takk. Dere har, det er en helt sånn passe sofa. Ja, den er ikke så god, gjerne. Ja, den er ikke det. Den ser vond ut. Ja. Du, hjertelig velkommen. Hva driver du med om dagen? Du, vi driver jo med skoledugnad, da. Ja. Som skal på TV. Det høres jo litt, det skal på TV. Ja, det høres litt sånn småkjedelig ut. Skoledugnad på TV. Ja, og vi gleder oss. Jo, men dugnad er jo ikke noe morsomt. Nei, det er ikke altså, det. I hvert fall, jeg er ikke, pleier aldri å være med på sånn dugnad i gården. Nei. Det snikker jeg meg lett unna, men jeg er da med et TV-program som skal lage TV av det. Ja, det er litt sånn paradoksalt, hele det konseptet da. Det er da, det er altså 10 kjente mennesker som drar hjem til sin, til sitt sted, barneskole og ungdomsskole, som de gikk på for 30 år siden, med en del klassekompiser, og så skal de pusse opp skolen, deler av skolen. Ja. Og så engasjerer man bygda, så det skal bli en sånn stor dugnad av det. Blir det det? Det blir dugnad, ja. Det blir det, ja. Stor dugnad, og så er det jo en slags, hva skal jeg si, unnskyldning til å liksom gå litt ned
Memory Lane, se på gamle barnebilder, snakke med. Ja, er det gråting? Kan vi, får vi to år på sporet? Moment. Det er litt gråting, ja. Det skal jeg love deg. Gråting på TV Norge til høsten, det er altså. Masse. Får du med denne hunden fra TV Norge? Nei, fra to år på sporet. Den er med. Du ser han bare løpe. Åh. I bakgrunnen. Ja, det er helt crazy. Suksessen garantert. Ja. Det er så kult. Hvordan er du med hands on og bygge, eller? Nei. Veldig lite. Jeg er da programleder. Ja. Så jeg... Til rettelegger. Ja, men hvis de sier sånn, kom her, Kåre Magnus, er så tungt. Ja, da må jeg inn. Da må du inn. Da må jeg inn. Da går du inn. Ja, da står regi sånn, gå inn, det er øyeblikk. Ja, ja. Så da går jeg inn. Vi henger på. Det er øyeblikk. Det er øyeblikk. Men er du såpass dårlig, til å pusse opp at det er et øyeblikk når du er i opppussningsmodus? Ja, jeg er helt elendig, altså. Krise. Ja, på hvilken måte kan du? Nei, eller jeg er ikke noe sånn, altså jeg er jo fra Hedmarken. Ja, så jeg burde jo, jeg føler jo liksom, det burde være i kroppen min en slags sånn, ja, så på den leveggen har jeg bare sett det opp i løpet av 5 minutter. Altså, når jeg, ja, det er jo bare å legge på 2 tom, 4 tom, og så bare tar oss og tvinger mellom der, og så setter opp en fug i midten. Men jeg hører jo nå at du er helt ute å kjøre. En 2 tom, en 3 tom, og en fug i midten. Og så tvinger. En jækla tvinge. Men det som er hemmeligheten er, bare si det fort nok, og rope. Ja. Så man roper, for det gjorde jeg litt på programmet, bare for å dekke over at jeg ikke gjorde noe. Så ropte jeg en sånn, da, vi tar oss bare satt på noen rett vinga der, og så tar vi oss og fuger vi i morgen. Og det høres så greit, eller det høres så greit. Jeg har pusset, ja. Så det er bare rope. Det er bare, jeg har pusset opp huset mitt 2 ganger nå, ganske severely, og jeg har aldri brukt en tvinge. Nei. Altså, så ikke tvinge, liksom det første. Nei, men den kommer inn, den luring. Men vi har brukt mye tvinger i TV-produksjon. Det har vi. Ja, det har vi. Det er der det kommer inn. Men du er fra Hedmarken. En ting som vi har lurt veldig mye på, bare for å ta det med en gang. Ja, vi må bare ta det. Sitter og gjør research og sånt da, så finner vi ut at det er en opphetet diskusjon på nettet om hvorvidt Helge Hamlo Bergen er din far. Helge Hamlo Bergen. Ikke svar enda. Nei, jeg skal ikke se. Fordi at, altså vi er jo oppriktig nysgjerrige på det. Og kjeft nå, sant? Men og vi ble også overrasket over hvor mye liksom snakk det er. Så et klipp fra Idol, der det ble tullet med om at faren til Kåre Magnus Berg er Helge Hamlo. Var det bare tull, eller? Og så slenger de seg på da, vet du, Sarabi. Jeg tror faktisk han er det. Ligner jo litt, da. Og så holder de på her, vet du, i 10 sider. Men hvorfor skriver de etternavnene ulikt? For du skriver med H. Med H, ja. Og han skriver uten. Ja. Og, han sitter og vet svar, og du lager underholdning av det. Ja, men det er jo fantastisk. Det har jo aldri stått noe i Se og Hør. De skal jo være fullstendig oppdatert på alt sånt. Må det være tull? Ja. Leksikonene, Se og Hør. Pysekatten. Har hun rett eller ikke? Er du i slekt? Er ikke det. Men når det er sagt, så var det jo lenge. Lenge så var det mange som trodde at jeg var det. Ja. Blant annet, det kom en journalist bort til meg fra VG, og lurte om vi kunne lage en sak om meg og pappa, Helge Hamlo. Da burde jeg sagt ja, selvfølgelig. Ja, det burde du. Ja. Men det gjorde jeg ikke. Men det gikk lenge, og til slutt så fikk jeg ringte mormora mi, og bare skjelte meg ut. Fordi hun kødde ikke med slekt på Hamar. Altså, det er jo religion. Det er jo slekt slekster, jeg. Det er liksom det ypperste. Han Helge, han er ikke med. Så hun bare... Hva tror du far din en Tore føler når du driver og går rundt i media og sier at far din er en Helge? Og så er far din en fyr på Hamar, arkitekt på Hamar som drar på det ene benet, hva tror du føler? Hva er han på det ene benet? Ja, han har hatt noen sånn ischias-greier. Sånn, så det er altså Tore Hamlo Berg som er din far? Ja, Tore. Okay, men da kan vi legge ballet død og... Ja, vi legger den død. Og kjekt for bestemoren din at vi fikk tatt det opp enda en gang. Ja. På riksdekkende pilot. Ja. Kontordekkende pilot. En annen ting vi har skrapt opp av info om deg, er at du maler på ting. Mm, maler på ting. Ja. Jeg vet ikke det malere gjør. Jo. Folk som driver med dugnader gjør ofte det. Men... Kjem det ting i middag, så maler vi på det. Så maler vi. Ja. Men er du ordentlig god, liksom? Kan du... Det er et ubehagelig spørsmål å svare på. Ja. Stille spørsmål på nytt. Har du noe faglig bakgrunn? Jeg har faglig bakgrunn. Jeg har... Wow! Utdyp. Nei, jeg har gått på kunstskole i Oslo, gått på Kunstakademi i Bergen og i Frankfurt.
Yes! Ja. Frankfurt? Frankfurt, så jeg føler jo at det her har... Ja, det er jo litt fett. Men da er du flink å male da, sikkert, i forhold til... Nei, men det er det som er greia, er at det er jo mange som tror at siden man har 6 års kunstutdannelse, så er man sånn veldig flink figurativ. Ja. Og det er jo ikke. Nei. Jeg er jo mer en abstrakt maler. Ok. Så jeg er jo ikke noe flink, altså, dyr, mennesker... Elendig. Men abstrakt maler, er det en slags sånn unnskyldning for at det ikke går så bra? Det er sånn jeg sier til mine barn når de kommer med tegning. Ja, det er sikkert et eller annet abstrakt som vi ikke forstår, men det er jo egentlig bare jævlig dårlig. Ja, jeg har kommet til klinsj med det en gang før. Det var når jeg var ute i media for noen år siden og begynte å kommentere den der skulpturparken til Christian Ringnes, ja. Som jeg ikke er sånn kjempeglad i. På Ekeberg? På Ekeberg? Ja. For den er så glad i kvinner! Christian Ringnes! Jeg ser Christian Ringnes! Kvinner og flasker! Kvinner og flasker! Ja. Et saklig. Det er greit at han er glad av kvinner, men da sa jeg at jeg gjorde en liten feil på din tur, for da jeg gikk og tok... Du gjorde sånn? Nei, jeg gikk og drakk 3,5 liter, og så møtte jeg en journalist, som gjorde at jeg ble veldig kjepphøy. Ja. Men i hvert fall så fyrte jeg meg opp, brusom i fjæra, ja. I det bladet. Fyrte jeg opp med Ringnes, på Ringnes? Ja, masse, og så sa jeg at hvis han var så glad i damer, så måtte han ikke nødvendigvis lage en skulpturpark ut av det, men han kunne bare ha de for seg selv hjemme. Og da kommenterte han, det har lenge vært en diskusjon om hva som er mest interessant, figurativ eller abstrakt kunst. Ja. Så den... Jeg gleder meg til etterpå når vi skal få Marie Simonsen på besøk. Skal leve opp det. Det var veldig gøy. Men ok, Daisy, det som dette koker ned til, er jo at vi vil se deg male. Det er det jeg var redd for. Det er vel ikke noen hemmelighet. Og... Får du solgt bildene dine, Karsten? Ja, noe. Hva ligger de på? Så lite. Men i hvert fall, vi har fått inn noen stapelier og lærte og ting og tang her. Og så har jeg lyst til å se en durkdreven utdannet maler mot en... hvorfor i helsike er du i TV? Du har jo pilotutdannelse. Medium fyr. Der. Hvis dere begge to kan gå til... Gå til hvert deres stafeli. Ja. Kåre Berg, gå til sitt stafeli. Og så... Og nå skal vi da selvfølgelig inn i det figurative. Jeg har veldig lyst på et malerisk emne. Noen som har lyst til å bli bemalt? Yes. Der, vet du! I midten der. Hjertelig velkommen. Gi henne en applaus mens hun staker veien nedover. Du kan bare komme bort her. God dag, hva heter du? Silje. Silje, velkommen Silje. Takk. Hvor kommer du fra? Vikersund. Vikersund. Har du sett deg på båten? Er Vikersund langs sjøen? Det går ikke båt. Jeg er ikke så veldig støp på geografi. Du har sett deg på båten og er med på pilot og vil bli malt. Er noe du er redd for at de skal male? Noe... Nei, egentlig ikke. De får liksom lov til å bare ta for seg? Ja. Okay. Det som du skal få lov til å gjøre etterpå, det er at du skal velge hvem av de du synes er finest, så skal du få med deg det bildet hjem. Det er avtalen, ok? Det betyr at du må velge en vinner. Sett deg ned i stolen, og så gjør guttene klare. Klar, ferdig, gå! Oi, hei, hei, hei! Jeg måler veldig fort, for det er bare en sånn teknikk bare for at man vil skal virke. Kjør av! Så kult! Jeg ser bare Vegard, men jeg tror Kåre Magnus vinner. Ok, nedslå på plass. Du må ikke ta deg nær noe av dette her etterpå, Silje. Herregud! Ja, hun ser ut som mumitroller, liksom. Det er ikke meningen. Ja, for du er vel litt oransje i huden, ikke du det? Sånn, ja. Her er vi på tid, cirka. 20 sekunder igjen! Oi, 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 oi! Oi, oi, det er dårlig gjort det her, altså. Oi. Ok, får vi publikum med til å telle ned fra 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Fantastisk! Silje, du kan komme her! Kom, Magnus og Vegard, hvis dere kan hekte av greiene og komme bort... Palettet på hodet! Palettet på hodet. Er du spent? Okay. Folk i Vegard synes, så vet jeg ikke helt... Nei, du må ikke se på enda. Ikke snikskikke enda. Tror du kommer til å henge deg opp i stuen? Nei. Nei. Så bra. Ok, er du klar til å se alle sammen på 3? 1, 2, 3! Ja, det er liksom så ufattelig tydelig hvem som kan det.
Dette var jo en maktdemonstrasjon. Jo, men det er jo, altså, dette er mer figurativt. Ja. Sant? Nei, det er mer fargerikt. Ja, men det var jo masse farger der. Du har blitt veldig tjukk her. Ja. Ja. Men blitt det, Silja. Men, men la noe dommeren få avgjøre da. Hvilket bilde går du for? Hvilket bilde vil du ha? Karl Magnus er jo flinkere, det ser man jo. Ja, det ser man jo. Mm, så jeg tror Karl Magnus vinner da. Yes! En applaus, da skal du få med deg bildet. Ta det med deg på båten hjem til Vikersund. Ta noe med mitt da. Ja, ah, bonus. Takk for at du kom. Applaus for Silje! Please sit down. Det var det vi rakk i første delen. Vi skal få inn noen kommersielle penger på kontoen. Etter pausen så får vi besøk fra en litt mer tungtveiende gjest. Ikke til forkleinelse for deg. Da kommer nemlig politisk redaktør i Dagbladet, Marie Simonsen. Vi er tilbake om en liten stund!